Og det er dette som står i Jesaja 46, i det 10. verset, så står det: «Jeg som fra begynnelsen forkynner enden, og fra fordums tid det som ikke har skjedd. Jeg som sier mitt råd skal bli fullbyrdet, og alt det jeg vil, det gjør jeg.» Fantastisk! En presentasjon hvor Gud presenterer seg for oss. Og nå skal du få et eksempel på den Gud som forkynner i begynnelsen enden. Som forkynner det som enda ikke har skjedd. Lenge, lenge før det skjer. Og det er fra første Mosebok. Nå kan du begynne å notere deg litt. Første Mosebok fra det 11. verset. Så skal jeg bare lese der. Avslutningen på en profeti som patriarken Jakob talte over Judas stamme. Og det som skjer med Jakob, han aner jo egentlig ikke, men altså aner, forstå meg rett. Men han vet virkelig ikke hva. Han vet ikke bredden, og han vet ikke fylden av det han faktisk sier her. Det er umulig at han kunne se det. Men han selvfølgelig ser jo ting også, så hadde han ikke kunnet helt uttrykke det. Men det er så enormt det han sier i det hele profetien til Judas. Du må gjerne lese hele denne i kveld før du legger deg. Men det er særlig slutten jeg vil at vi skal se på. Og der står det, han, og nå er det jo selvfølgelig vært Messias hele tiden her, hele tiden over Judas stamme, når Jakob kommer med sine profetier over Juda, så sier han på slutten, han binder til vintreet sitt unge asen. Og til den edle ranke sin aseninnes fole. Han tvetter i vin sitt kledebånd, og i druers blod sin kjortel. Tenk deg, her taler Jakob. Skal vi se, da snakker vi, dette er like før han dør, og da er vi 1500 år før Kristus pluss pluss, hvor han taler om vår Herre og Frelser, som på Palmesøndag ba disiplene gå inn i byen, og nå er han vel på Oljeberget. Han ber de gå inn, eller om han er i Betania, det husker jeg ikke farten, han er vel på Oljeberget, og han ber dem om å gå, og så sier han, og dere skal finne en aseninnes fole, løs den, sier han. Og ta den til meg. Fra Gamle Testamentet. Første Mosebok, kapittel 49, vers 11. Og tenk på det. Det er Gud som sa, jeg som fra begynnelsen forkynner enden. Her taler Jakob om noe som Jesus gikk og gjorde, helt konkret. Ber dem om å ta ut folen. Løs den, sier han. Og ta den til meg. For nå skal han gå inn i en oppfyllelse som er på flere plan og flere nivåer. Og derfor må vi ha litt mer bibelord for at du skal få bredden av dette skjønne som skjer på Palmesøndag. For det er så stort det Jesus gjør. Fordi vi er gjerne litt for raske, vi er gjerne ved palmegrenene, og ikke sant, det er helt greit det, men vi er veldig fort når det gjelder Palmesøndag, så er vi liksom ved liksom, kongen, og de roper velsignet være han som kommer i Herrens navn, og de kommer med palmegrener og alt, vi skal si litt mer om det, men vi er før det nå, vi er før det. Vi er der hvor Jesus ber dem om å hente folen, og løse den, og bringe den til ham. Og da skal vi gå nå, derifra, så skal vi gå, og det er nå jeg vil du skal følge med, for disse sitatene du får av meg nå, de er viktige. Nå skal vi gå til andre Mosebok, til 12. kapittel. 12. kapittel. Og Herren, første verset. Herren sa til Moses og Aaron i Egyptens land, denne måneden, nå er det like før de skal gå ut av Egypt. Det er like før de går ut av Egypt. Og så taler Herren til Moses og sier, i denne måneden skal være deres nyttårsmåned. Den skal være den første av årets måneder hos dere. Den heter Aviv, eller Nisan. Aviv eller Nisan. Tal til hele Israels menighet og si,
På den tiende dagen, altså i den første måneden, på den tiende dagen, i den måneden skal hver husfar ta seg ut et lam for hvert hus. Ja, bare hold på den. Altså, dette den første høytiden for jødene fra årets begynnelse. Nå året begynt for 10 dager siden. Året begynt for 10 dager siden. På den tiende dagen inn i det nye året, så kommer den første høytiden i Israel. Og det den tiende dagen hvor hver husfar skal ta ut lammet som skal slaktes på den 14. Følger du med? Så hver husfar skal nå ta seg ut et lam. Det den første høytiden i Israel. Så blar du bare om til 13. kapittel. Og her kommer det en ting til som har helt med palmesøndag å gjøre. Og det i det 13. kapittel, og der står det i det 13. verset. Lett å huske, 13, 13. Andre Mosebok 13, 13. Og alt som åpner mors liv iblant esler, skal du løse med et stykke småfe. Men hvis du ikke løser det, skal du bryte nakken på det. Og alt førstefødt av mennesket blant dine sønner skal du løse. Altså, hva betyr det? Det viktig at vi forstår. Hva betyr dette? Altså, hvert eneste esel, står det helt spesielt, som åpner mors liv, skal du løse med et stykke småfe. Hvorfor det? Hvorfor det? Fordi esel tilhører dyr som du ikke kan offre. Og esler hadde de masse. Det har de hatt opp gjennom hele Bibelen. Er det noe jøder hadde, så var det esler. Men, og alle dyr, det kommer ikke bare lære om esle. Først kommer det bare om esle, liksom. Underlig. Du må alltid stoppe når noe underlig i Bibelen. Liksom, hvorfor står det bare plutselig om esle, liksom? Og så kommer det videre at av alle dyr, altså av okse, av geiter, av sauer, av all slags fe, offerdyr, alle de som førsteføtte hanndyr, skal offres til Herren. Det må du gi til Herren. Men når du kommer til esle, hva gjør du da? For det det noe de også har. Jødene, så det esler. Hva gjør du med eslene? For du kan ikke offre det til Herren. Fordi det tilhører et av de dyrene som ikke skal offres. Fordi de ikke hadde... Hvorfor? Det vet dere sikkert alle sammen nesten. Hvilke dyr det som kan offres til Herren? Hvilke dyr var det som kunne offres til Herren? De som hadde kløvede hover og tygde drøv. Altså, grisen, kan den offres? Den har jo kløvede hover, men den tygger ikke drøv. Så den kan du ikke. Du må både ha kløvede hover og tygge drøv. Hesten dobbelt uren, for den har hverken kløvede hover eller tygger drøv. Så den kan i hvert fall ikke offres. Eselet kan i hvert fall ikke offres, ikke sant? Det et dyr som du ikke kan offre. Så hva gjør du da? Hester hadde de ikke, vet du, men de hadde esler. Så hva gjorde de med dem? Jo, når du kom til esler, så måtte eselet ha en som løste det. Så dette var slik at når handdyret til eselet var ett år gammelt omtrent, så var det en egen seremoni fordi du skulle løse eselet. Ved at du tok et lam, ikke sant? Og så offret du lammet i stedet, og så fikk eselet gå fri. Og derfor når Jesus på palmesøndag, så går han jo inn i alt dette her. Men vi mangler en profeti til, og det fra Zakaria. For det kommer enda mer kjøtt på bein om dette eselet og Messias. Og det står hos profeten Zakaria i det 9. kapittelet. Der står det, «Fry deg stole, Sions datter», jeg tenker på, vi sang her, «Vær glad», ikke sant? «Fry deg stole, Sions datter, rop høyt, Jerusalems datter, se, din konge kommer til deg, rettferdig han, og full av frelse, fattig
og ridende på et asen på aseninnens unge fole. Altså, når vi leser enten i Matteus, dette står jo i alle evangeliene, Matteus, Markus, Lukas og Johannes, så står det om palmesøndag. Den er så viktig. Nå er det hvilken dag i måneden, Aviv? Det er selvfølgelig den tiende dagen i måneden, palmesøndag. Er den tiende dagen i den jødiske kalenderen, i den første måneden. Hva skulle skje på palmesøndag, som vi begynte å kalle det for? Da skulle hver husfar ta seg ut et lam. Og så gjør Jesus dobbelt opp. Fordi på den dagen skal han også oppfylle Zakaria. Han skal nemlig oppfylle at Messias skal komme ridende på aseninnens unge fole. Tenk deg det. Så ber han disiplene om å gå og hente denne folen, og så sier han, løs den. Det er vidunderlig. En handfole som ingen har sittet på, som skal bære han inn i Jerusalem. Og da er vi, vet du, i 1. Mosebok kapittel 49, vet du, med han som binder aseninnens fole til den edle ranken, til vintreets ranke, så det, hvor mystisk det må ha vært for dem på den tiden, mens nå, der, på Oljeberget på den tiende dag, så begynner folk å se så mye på en gang, både Zakaria og Jakobs profeti. Og Jesus, hva gjør du? Sånn. Han kommer der på denne unge folen. Og for oss så blir det jo sånt et bilde. Fordi han er jo lammet som skal løse eselet. Og eselet er oss. Det er oss. Vi er eselet. Vi er den som ikke kan offre oss selv. Vi kan ikke gjøre opp for synden. Vi kan ikke det. Men han skal gjøre det. Han skal gå i stedet. Liksom han gikk i stedet for eselet. Liksom lammet gikk i stedet for eselet. Lammet ble ofret. Og eselet var løst. Så setter han, han som er Guds lam. Johannes døperen sa, se der Guds lam som bærer verdens synd. Han setter seg på denne folen som han nå skal løse. Åh, det er vidunderlig. Ikke med blod av bukker og lam, men med sitt eget blod. Og jeg tenker, Gud, det er ikke tilfeldig at hvert eneste esel har et kors på ryggen. Jeg vet ikke om du er klar over det. For vi har jo ikke esler i Norge. Men da får du gå hjem og google litt. Så ser du alle esler, så sant de ikke er svarte, de har det da også. Bare da ser du det ikke. Men de har det. Alle disse, vanligvis er de jo grå, ikke sant? Eller hvite. Så ser du alle sammen har kors nedover hele ryggen, og så har de kors nedover skulderen. Altså de har en vannrett strek nedover hele ryggen sin, og så har de en som går, krysser den og går nedover skuldrene. Så når du står og liksom ser opp og ned på eselet, så har den et kors over seg. Så skal jeg si, ja, men Eva, det er jo, nå er du jo i eventyrboka. Så sier jeg, ja, men det kan godt hende jeg er. Og det, men jeg bare sier deg det, det er bare så nydelig. For jeg tror at sånne ting er ikke tilfeldig. For han har jo visst, helt ifra begynnelsen, har jo han forsynt enden, at han skulle bruke eselet til noe helt spesielt. For eselet har fått en rolle sammen med vår frelser, Messias. Det skulle bli et dyr som skulle få en helt betydning. For det dyret kunne ikke redde seg selv, eller det kunne ikke offre selv. Liksom dere, Guds lam, han som er Guds lam, som skulle offres for vår skyld. Palmesøndag for meg, det er en veldig, veldig vakker høytid. Og vi har vært litt sånn vant med at Getsemane, der kjempet Jesus kampen var. Og han gjorde det, fordi han ble angrepet i Getsemane.
Det kom voldsomme demoniske krefter rundt Jesus. Og det kom et mørke, står det, sant? Så det gjorde han. Men jeg skal si det er kampen. Den ble, må ha blitt kjempet på Palmesøndag. For da ble han tatt ut til å slaktes, for å si det sånn. Da ble han satt til side. Han satte seg selv til side som offerlammet som skulle slaktes for verdens synd. Så det må ha vært litt sånn dobbelt for Jesus når han kommer ridende der på denne folen. Og hele byen kom i bevegelse nedover Oljeberget og ropte halleluja, ikke sant? Om han som kommer i Herrens navn, og det gjorde han jo virkelig. Han oppfyller jo her det ene etter det andre ifra det gamle testamentet. Han bare oppfyller ordet lag på lag på lag. Så det er sikkert at han kommer i Herrens navn. Men du vet, de fleste skjønte jo ikke. Så de trodde jo at han nå kommer kongen vår, sant? Nå skal han gå og, ikke sant, ta over makten. Mange trodde det. At nå skal han sette seg som konge. Vår Messias. Forstår du? Men jeg tenker noen ganger, han snur der nede når han kommer inn mot byen, og de tror kanskje han skal opp mot det romerske, ikke sant, myndigheten og Pilatus, sant? For å overta mirakuløst riket, så snur han, og så går han mot tempelet i stedet. For det er ikke dit han skal. Han skal ikke ta makten med politisk hånd. Det er ikke ved makt og ikke ved kraft, men det er ved min ånd, sier Herren. Så han snur, og så går han mot tempelet, og han skal binde folen, ikke sant, til ranken, fordi han skal nemlig, han viser allerede, har Bibelen vist i bilder, hva som skal skje, ikke sant? Dette med vinranken, og at han skal gi sitt blod for oss. Utrolige ting som kommer og blir virkelig, dere, her i på Palmesøndag. Og så har jeg lyst til å si en ting til deg i dag. Så er det en underlig dag. For det er mer enn Palmesøndag i dag. Det er nemlig både Palmesøndag hvor Jesus gikk lydighetsgjerningen for oss. Hvor han var villig å dø for at vi skulle leve. Men i dag, altså akkurat i dag, så sammenfaller på Palmesøndag med, vet dere hvilken høytid? Med Purim. Med den dagen hvor Ester blir feiret blant alle jøder over hele verden. I dag så feirer de Ester i går, og i dag feirer de, begynte i går kveld, å feire Ester. Hun som var villig å være et lys i sin tid. Hun som var villig. Først var hun ikke villig. Men så ble hun villig. Å gå den veien og inn i det kallet som Gud hadde for henne. Hun sa først nei, for hun var redd. Og det er ikke det minste rart at hun var redd. Fordi hun visste at å gå inn for den persiske kongen, uten å være innbudt, det var ensbetydende med dødsstraff. Det var det som var loven i det persiske riket. At kom du inn for kongen uten at du var innbudt, så var det ensbetydende med dødsstraff. Men Ester gjør det for å forsøke å redde sitt folk. Og det er så nydelig hvor det står hvordan hun tar på seg kongen. Først så går hun i faste i 3 døgn. Og så kler hun seg i kongelig skrud, og det er noe vidunderlig med det. Det er som hun kler seg med det i noe mer enn seg selv. Hun kler seg i tjeneste. Hun kler seg i oppdraget. Og hun kler seg i hvem hun er. Ikke sant? I den autoritet som er gitt henne. Så står hun der innenfor kongen. Og har nok da allerede kjempet sin kamp ferdig. Når hun stiller seg midt foran tronen i tronsalen og vet ikke om hun skal leve eller dø.
Og dere, det denne overgivelsen som både i palmesøndag og i Purim, som sammenfalt i dag. En dag til overgivelse til Gud og til det han har kalt deg til. Til det som ditt oppdrag. For alle har vi fått en vei å gå. Og du vet at det noe sånn med Gud at den veien vi skal gå, den vil kjødet krangle med. Fordi kjødet vil ikke det Gud vil. Men så takk og pris har vi fått den hellige ånd. Den ånden som sier, min lyst å gjøre din vilje. Og din lov bor i mitt hjerte. Den har vi fått ved den hellige ånd. Sånn at det ikke lenger bokstavens vei, men det en ny og levende vei. Han banet like inn for Guds trone. Takk og pris altså. Sånn at vi greier så lite. Sånn at vi kjenner på frykt. Vi kjenner at vi kommer til kort. Og der vi forskjellige alle sammen hva som skaper frykt. Men du skjønner det, at vi lever i tider nå. Og jeg tror ikke du blir overrasket om jeg sier det, men de kommer til å bli mer kompliserte, og de kommer til å bli mer vanskelige. Og Herren vil jobbe med oss og hjelpe oss, ikke sant? For at vi skal kunne gå med ham den veien som han går. Og husk, han har gått den opp. Han har gått foran. Han har gått din vei opp for deg. Så du går etter en som har gått foran. Og den skal aldri bli for smal. Fordi nåden gitt deg. Takk og pris, det en levende vei. Så når du sier at Herre, dette klarer jeg ikke. Herre, dette makter jeg ikke. Herre, dette for vanskelig. Så har han sagt at min nåde nok for deg. Og det så godt han har sagt. Min nåde nok for deg. Når du sier at jeg klarer ikke, jeg orker ikke. Eller du sier som Moses, finn noen andre Moses. Ikke meg. Men du skjønner, Gud gir seg ikke, for han vet hvem han har kalt. Men jeg synes det så godt at det står at om nåden gitt oss dere. Nåden gitt oss. Det nådens trone vi får komme til å si at Herre, jeg makter ikke dette i meg selv. Men så det sånn at Gud makter igjennom deg å gjøre det virkelig ved den hellige ånd som deg gitt. Og for en vidunderlig Gud vi har. Så da det ikke strev. Så da det ikke å dra seg selv opp etter håret. Men det å leve der, ved hans føtter. I åpenhet og ærlighet med våre liv. Så han sagt at hans nåde nok for deg. Og den nok for meg. Og så får vi stole på det han har sagt. I Johannes evangeliet, på denne palmesøndag, som du kanskje ikke har tenkt så mye på før, som en overgivelsens dag, men det det og det det ble i denne talen, og det det helt rett ut fra Guds ord også. For det var da han ble satt til side for å offres på verdens synd. Det vil si, han lot seg sette til side av sin himmelske far. Forstår du? Men vi også satt til side i helliggjørelse av vår himmelske far. For at vi ikke skal leve for oss selv, men for han som elsket oss og ga sitt liv for oss. Så Jesus som vår frelser og har gått opp veien, til og med gjennom døden, for å ta brodden og oppfylle det som står skrevet. Død, hvor din brodd? Død, hvor din seier? Døden oppslukt til seier. Uten dette kunne vi ikke følge han. Uten dette kunne vi ikke følge han. Men han har gått veien helt igjennom for oss. Sånn at vi kan tørre å gå etter han. Fordi han har gått igjennom døden. Og så får vi gå etter han. Som gikk på en vei som så trang. Som ikke noen menneske på denne jord kunne gjøre etter han. Halleluja for en frelser. Johannes evangeliet i det 13.
Nei, i det 12. kapitlet. Så er vi nå sammen med Jesus. Og da står det dette her, la oss bare lese litt nedover. For det er noe å legge merke til hvilke ord Jesus taler på Palmesøndag. Og det har Johannes fått med seg. Så står det den følgende dag, da meget folk som var kommet til høytiden fikk høre at Jesus var kommet til Jerusalem, tok de palmegrener og gikk ut for å møte han, og de ropte Hosianna, velsignet være han som kommer i Herrens navn, Israels konge. Men Jesus fant et ungt asen og satte seg på det. Det er ikke her det står at gå inn og hente og løs det og før det til meg. Det står det i de tre andre evangeliene, men akkurat her har ikke Johannes lagt vekt på det. Men eselet legger han vekt på, og så står det, for at det skulle oppfylles som skrevet der, frykt ikke, Sions datter, se din konge kommer, sittende på en asenfole. Oi, så overgitt. Som en trelva, som en slave. Sitte på en asenfole, kongenes konge. Men han skal gå lidelsens vei. Han skal offres, han skal løse oss, dere. Og så sitter han der på dette dyret som var avhengig av en løser. Der sitter han. Han som skal løse verden ifra synden. Slavebundet til trelldyret kommer han inn i Jerusalem. Det står at Jesus sier her, midt under alt dette som skjer på Palmesøndag, så sier han, sannelig sier jeg dere, hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, blir det bare det ene korn. Men hvis det dør, bærer det mye frukt. Og så kommer det. Og vi skulle ønske han stoppet der på et vis, for vi skjønner jo at han taler om seg selv som hvetekornet som må falle i jorden og dø. Og så skal han bære så enormt med frukt for oss alle, som skal komme etter. Men så sier han noe mer. Og så sier han, den som elsker sitt liv, mister det. Den som elsker sitt liv mister det, og den som hater sitt liv i denne verden skal bevare det til evig liv. Om noen er min tjener, han følger meg. Jeg regner med at det der står slave. For du skjønner, hver gang det står tjener i våre oversettelser, jeg tror de nye nå har begynt å skrive det det står på gresk, nemlig slave. Så jeg antar at det er det han sier her også. Den som er min slave. Altså, det betyr, for hva er det du vil ha fram med å si slave? At du ikke lenger eier deg selv. Skjønner du? Det er jo det som er så sterkt. En tjener, tenker jeg, mer kan jobbe fra 8 til 4. Men en slave kan ikke det. Og så må det ikke bli sånn at det som er problemet med det, tenker jeg, og som gjør at de sikkert har skrevet tjener, det er jo at ikke dette negative skal komme frem. Liksom at du er en trell som er på en måte, hva skal jeg si, under en hård herre. Det er jo det vi forbinder med å være slave. Men det som er viktig å få fram, er at du er eid. Du er kjøpt. Det er en som har kjøpt deg. Og det er det det står i Nytestamentet, ikke tjener, det står slave. Og det er for å få fram at du eier ikke lenger deg selv. Fordi han kjøpte deg når han frelste deg. Og det er jo derfor Paulus skrev i Galaterbrevet 2:20, er det står, at jeg er korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv. Men Kristus lever i meg. Og det livet jeg lever nå, det lever jeg for ham som elsket meg og ga sitt liv for meg. Ser du det? Altså, det er dette at han har kjøpt oss. Og så kan du tenke, ja, men Eva, dette blir for vanskelig, det blir for voldsomt. Ja, men det er evangeliet, det er Bibelen. Så det hjelper ikke hva du tenker. Dette er Guds ord. Men det er jo derfor vi har fått den hellige ånd, va? Sant? Og det er jo derfor vi får lov til å være på en helliggjørelsens vei. Hvor det står at den som elsker sitt liv i denne verden skal miste det. Det er jo sant, han sier. For du skjønner, hvis du som kristen skal elske livet ditt i verden,
Og å leve og pleie og stelle livet ditt i verden, og samtidig følge Jesus, så får du et problem. Det står til og med at den som elsker verden, har ikke kjærligheten til Faderen i seg. Og jeg tenker at vi som lever i Norge, vi er i litt ekstra fare. Fordi vi lever i et land som er verdens rikeste land. Og hvor vi kan glede over all verdens herlighet. Hør du hva jeg sier? Vi kan glede oss over all verdens herlighet. Kanskje ikke alle oss, men veldig mange kan det. Men for en fattig stakkar i Afghanistan, så vil til og med en fattig i Norge være en som lever i all verdens herlighet. Forstår du hva jeg sier? Den som elsker verden, sa Jesus, har ikke kjærligheten til Faderen i seg. Ja, men Eva, dette her blir så voldsomt. Ja, men det er Bibelen. Det er Guds ord jeg taler til deg. Det er dette som er Guds ord. Og vi kommer til å komme mer inn i det nå, for tidene kommer til å bli så vanskelige. Så om vi vil eller ei, så kommer vi til å liksom bare bli dratt innover i dette. Og vi kommer til å elske disse ordene, for det er de som kommer til å gi oss kraft. Og så kan han komme og holde oss oppe, og så kan gi oss den maten vi trenger. I en forferdelig vanskelig tid. Ja, er du så sikker på det da, Eva? Ja, jeg kan si det sånn. Om man ikke drøyer, så blir det veldig, veldig vanskelig. Men det kan hende han kommer til å drøye litt til, før han henter sin brud i ren godhet. For han vil ikke komme og hente en lunken brud. Han vil ikke komme og hente en brud som, skjønner du, som er litt i verden, og litt der, og litt der, og litt her. Han vil ha en brud som roper, kom, Herre Jesus, kom! Og det er ikke sikkert at det ropet er så tydelig over Norge. Kan hende han hører det veldig tydelig over de kristne i Syria, eller de kristne i Kina. Herre Jesus, kom! Herre, kom! Sant? Men han må høre det over England. Han må høre det over Norge. Fordi han er en trofast og god Gud. Skjønner du? Så derfor så kan det hende han kommer til å tillate at vi kommer inn i vanskeligere tider. Fordi han skal ikke hente en lunken brud. Han skal ikke hente en brud som elsker verden. Han skal hente en brud som elsker sin brudgom. Som venter på sin brudgom. Som sier, Herre Jesus, kom! Sånn? Det er jo naturlig. En brud elsker sin brudgom. Hvis du slår opp på helliggjørelse i en bibelordbok, så ser du det at det ordet, det finnes ikke i Gamle Testamentet. Kan hende det gjør det. Men jeg har ikke funnet det i noen bibelordbok. Da må jeg lete meg gjennom alle sidene. Det kommer i Nytestamentet. Og det er jo så rett. Det er så sant. Fordi det er jo nettopp vi som skal helliggjøres som har fått ånden. Peter skriver i sitt første brev, dere som er utvalgt til hva da? Til lydighet i åndens helliggjørelse. Sånn begynner Peters brev. Dere som er utvalgt til lydighet i åndens helliggjørelse. Fantastisk. Se hva som står. Fordi det er bare fem steder, noter, hvor det står om helliggjørelse i Nytestamentet som jeg har funnet. Akkurat det ordet helliggjørelse, det kan godt stå det hellige og sånn og sånn, men helliggjørelse står fem ganger, og så å si alle gangene er Paulus, og en gang Johannes. Og i Romerbrevet kapittel 6, 22, så har jeg lyst til å bare fortelle deg hva som står når jeg oversatt rett fra gresk, for den 1930 var så kronglete språk, så jeg måtte oversette det rett fra gresk, altså gresk-engelsk, for jeg kan ikke gresk. Og der står det ord for ord. Men nå da dere er satt fri fra synden, og har blitt Guds slaver, står det. Det greske ordet for å være slave. Blitt en Guds slave. Er frukten derav helliggjørelse. Fantastisk. Og enden er det evige liv. Og så står det vel, er det i Hebreerbrevet hvor det står at uten helliggjørelse skal ingen se Gud? Ser du hvordan det er nødvendig der? Han skal ikke hente en lunken brud. Han skal ikke hente en brud som elsker verden. Han skal hente en brud som elsker ham. Og det andens oppgave i oss er helliggjørelse.
Ved ånden og ikke bokstaven, ved ånden vil han helliggjøre oss. Men hva er helliggjørelse da, Eva? På hebraisk så betyr hellig å være satt til side. Forstår du? Du er satt til side. Du er kjøpt til den dyreste pris. Til den dyreste pris er du kjøpt. Av hans eget blod, satt til side. Du tilhører ikke lenger deg selv, men du tilhører han. Og det er både en veldig hvile i det. Han har tatt ansvar for deg. Han eier deg. Og så har han sagt at jeg har ikke forlatt deg som et foreldreløst barn. Jeg kommer til dere. Og det er jo på grunn av den hellige ånd at du ikke er forlatt. For ellers ville du tenke at Eva, dette her blir jo alt for mye. Nei, for du har fått den hellige ånd. Og dette er åndens, hør nå, vilje og åndens oppgave i ditt liv. For den sier, min lyst er å gjøre din vilje. Og der er kampen. For kjødet ditt sier ikke det. Hør du hva jeg sier? Ditt kjød elsker verden. Ditt kjød har lyst til de andre ting. Merk deg de fire jordsmonnene i lignelsen til Jesus. Så er det ett jordsmonn som handler om tornekrattet. Er du med meg? Der står det om lysten til verden. Det var de såkornene, altså Guds ord, som havnet ned i et tornekratt. Og så står det, og som ikke klarte å vokse opp og bære frukt. Så står det, på grunn av lysten til de andre ting. På grunn av lysten til de andre ting. Så tornekrattet, det kan vokse skikkelig til. Hvis man sitter under forkynnelse som nærer kjøttet, så kan tornekrattet bli ganske sterkt og kraftig og mektig. Fordi du får ikke undervisningen, skjønner du, til at, oi, kom deg ut av tornekrattet liksom. Nei, undervisningen skal skape god jord. Sånn at når det tales, så faller Guds ord i god jord. Så tornekrattet, det er lysten til verden og lysten til de andre ting. Og på en eller annen måte så har det bare blitt sånn for meg at jeg tenker at for Norge og for nordmenn så blir jo tornekrattet et sted hvor vi kanskje skal lese litt ekstra nøye da hva Jesus sa. For det er så lett å havne der. Men bli med meg også til 1. Korinterbrev. Til det første kapitlet i 1. Korinterbrev. Og det 30. verset. Og der står det. Men av ham er dere i Kristus Jesus. Som har blitt oss visdom fra Gud. Og rettferdighet, og helliggjørelse, og forløsning. Å, for et deilig vers! Jesus, når vi er i ham, der har vi både rettferdighet, helliggjørelse og forløsning. Jesus sa, Gud, han løft deres hoder når disse tingene begynner å skje, fordi deres forløsning stunder til. Det er det livet vårt her i verden, det handler om. At så lenge vi er her, så skal ånden få virke helliggjørelse i oss, adskillelse fra verden. Vi er ikke av verden, og det skal synes, men vi er i verden. For vi elsker verden med den kjærlighet som han har utøst i våre hjerter, for å være tjenere her i denne verden, sant? Vi er i verden, men vi er ikke av verden. Han har blitt oss rettferdiggjørelse, han har blitt oss helliggjørelse og forløsning. Han har gått hele veien, lydighetens vei. For oss dere, og vi skal likedannes med ham. Og det er vidunderlig. Da tar vi åpenbaringen 22:11, og da er vi jo i slutten. Og da er vi i det kapitlet hvor det står at bruden og anden sier, ikke sant, på slutten, men vi leser først vers 11. La den som gjør urett, fremdeles gjøre urett. Og den urene fremdeles blir uren. Underlige ord.
og den rettferdige fremdeles gjøre rettferdighet, og den hellige fremdeles bli helliggjort. Amen. Åh, hva vi har i vår Herre. Den hellige fortsetter å bli helliggjort. Og det det han jobber nå med menigheten i vårt land til helliggjørelse. Fordi han skal høre fra denne menigheten. Han skal høre som... Kuri meg. Han skal høre dette som Bibelen avsluttet med. Nemlig, og anden og bruden sier kom. Og den som hører det, sier kom. Og den som tørster, han komme. Og den som vil, han tar livsens vann uforskyldt. Og så står det i 20. verset. Han som vitner dette, sier, ja, jeg kommer snart. Det er Jesus som sier, ja, jeg kommer snart. Og så kommer det fra bruden. Amen, ja, kom, Herre Jesus. Halleluja. Vår Herre Jesu Kristi nåde være med dere alle. Amen. Herre og Far, la oss reise oss opp. Vi takker deg for akkurat denne dagen.